Alle håper, alle ønsker. De fleste tror at Svein Målen kan forvandle dette Rosenborg-laget. Torp driver fremover. Glimrende gjort av dansken. Han går på videre her, forbi enda en mann, og så drar han til! Og tester André Hansen. Det blir ikke all verdens til avslutning fra 23-åringen, men flott forarbeid. Rolig med ballen, fint driv, smetter forbi to Rosenborg-spillere. Og en brukbar drag I avslutningen får han også, men rett på... Det blir en kort variant, som det ikke blir noe av. Kanskje kan Rosenborg kjøre kontra I stedet for. Rives over ende. Det gule kortet kommer til begge to, faktisk. Nelsen transporterer kula fremover I banen, får på seg tre mann, finner Aga sentralt I stedet for. Det litt luftigere. Fint løst det av kanaderen. Det går seg inn I trøbbel, mister ballen. Har ikke så veldig mange med seg her, riktig nok. Han blir farlig likevel. Og hopper over, her Bongsuba, som drar den på utsida. Bongsuba, alltid lyst til å utfordre. Prøver seg på Jenssen her. Åh, det lekkert gjort av Ganeseren. Lager han igjen, kommer innlegget langt bak I feltet. Her da, der kommer han! Sarpsborg 08 tar ledelsen på Lerkendal. Og I Svein Målen og trønderne en ny kalddusj. Og det Rosenborg. Flott gjort av Bonsuba først her. Opp til Jeppe Andersen, som køler den lekkert på bakerste stolpe. Og Mikkel Maigaard stanger den bort I lengste kroken, men han kan jo ikke få lov til å stå så alene inne I feltet, Rosenborg. De enkle tingene, slå gode nok kortpassninger. Det blir først litt dårlig, så det følgefeil, og så blir det masende. Til her, oi, oi, oi! Eirik Wichne med et vådeskudd som til slutt finner veien I nota, og 2-0 til Sarpsborg. Han går rett og slett bare for det, og med litt hjelp fra støveren til Ulrik Yttergaard Jenssen, så får den en merkelig bue over André Hansen. Og så har de jo marginene på sin side selvfølgelig også. Stusser tverleggeren på undersiden og I golven. Sklir han igjen skal slå den, og da blir det ikke den varianten Sarpsborg hadde sett for seg. Bonsuba, lykken han også. Det blir et godt gammeldags sleivtreff. Etter at alle kampene ferdig spilt I denne runden, denne søndagen. Fardal oppsett seg forbi og holder seg igjen av Yttergaard Jenssen, og han vil ha mer enn bare et frispark. En interessant posisjon dette her. André Hansen forstår at Rosenborg kan trenge hans, behøve hans tjenester her nå. Fardal oppsett for prøve selv, og så sitter jammen meg nummer tre! Sarpsborg 08 I ferd med å maltraktere Rosenborg på Lerkendal. Det I ferd med å gjøre Svein Målens debut til et mareritt. Det jo et fantastisk frispark. Ja, Kristian Fardal Opseth. Den ikke helt oppe I kroken, men det bra kraft I det. André Hansen har noen fingertupper på kula, men det ikke nok til å stoppe det forsøket. Og der blåser rett og slett grøtta av første omgang, og det til voldsom pipekonsert på Lerkendal. Det responsen Svein Målen får når han skal inn og ha sin aller første pauseprat med... Noen å spille opp på når vi sliter med å komme ut av deres øyepress. Så får vi noe inn der, og så må vi ha mer ballskikkelighet på midten. Passning, rett til Sortvedt.
Torp. Andersen, masse plass hos Bonsuba. Kopler også på Ganesan, en mot en mot taket der, drar seg innover, og tester André Hansen. Det ser veldig enkelt ut når Sarpsborg kommer. Tilbake igjen til Soltvedt. Får litt mer vinkel på det, men treffer dårlig der. Rekkent seg, spiller inn sentralt, og så en ny avslutning. Et stykke på utsida målet denne gangen. Det rett og slett en vanskelig oppgave de står overfor her nå, Rosenborg. Rekker den I armen på Bonsuba, så det sånn ut I hvert fall. Lundqvist drar til. Ny avslutning fra Sarpsborg. Igjen så går den på utsida målet da. Andersen ut til Wichne. Pascal Lundqvist, Fardal Opseth, her står de I kø, Sarpsborg-spillere! Men avslutningen går rett på. Nå har Rosenborg kontroll på ballen, får vi se hva Skarsheim og Inge kan få til. Det en kjempeball mot Carlo Holse! Og så står Anders Kristiansen I veien! Fikk en liten kjenning der, til stopperen til Sarpsborg-Lotto. Ser vi muligheten til Carlo Holse. Kalles av banen. Baah. Ja, se på Bonsuba her. Dette fantastisk. Fardal Opseth, og så prøver de på det siste. Selvisk legger den tilbake igjen. Det ikke noe dårlig valg, selvfølgelig. Det rett og slett veldig pen fotball av Sarpsborg 08, men avslutningen til Ramon. Nytt bytte her. Martin Bjørlo skal inn og ut med Olaus Garsheim. Den blå gjengen, og da det masse plass igjen. Ingason. Så overtar takset Bjørlo. Det her bra spill. Ingason! Og så kommer en lumpe fra islendingen. Sarpsborg. Tibling Reinhardsen står klare. Inn ut til Reitan. Han spiller Holse ut høyre. Reitan transporterer ball selv noen meter før han kobler på dansken. Utfordrer. Innlegget bra! Og her da, redning på strek! To ganger fra Bjørn Inge Utvik! Helt utrolig at ikke denne finner veien til nettmaskene. Treffer ikke helt rent der før, så det Bjørlo via Kristiansen og Utvik. Og så på nummer to. Så står Utvik I veien nok en gang. Forsvarer. Gjør det greit I hvert fall. Holse inn mot Sæter. Ja, gå på her, Sæter! Og her da, dobbeltredning! Ja, Anders Kristiansen. Takset. Det helt håpløst. Til tross for at det Sarpsborg som har hatt de fleste, og I hvert fall fleste sjansene, så har Rosenborg kommet til flere gode muligheter I denne andre omgangen. Bak I feltet. Holse. Ja, det fint gjort av Carlo Holse. Så prøver han seg på en til. Sarpsborg som skal fullføre dette her da. Nå det mye plass. Kan slå den tidlig Tibling. Mogensen peker at han vil ha en høyt på bakerste. Tibling prøver på egenhold mot en sliten Utegård Jenssen. De har fått formasjonen sin, men de har ikke fått ønskede
resultatet av det, for de taper den første kampen under Svein Målen med 0-3